Fy faen! Dette her er bare helt magisk. Toppene på Hemsedal, alle opp på bordene. Den stemninga her gjør meg gal. Jeger, bom og leder, hosen langrenn, skimer i det sal. Solen steker her og alle klikker etter DJ Dan. Øl, øl, øl på afterski. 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 Hei, sjekk nå! Skal dra en Indy 360 Ollie Kickspin Mac Pro-gymsevist med bananbredde til Kjetil. Skal du være med, folkens? Med Penguin Walk og Molly Grab. Okay, folkens, håper alle har hatt en bra dag i bakken.